Frø betyr alt for hele vår eksistens. Men for botaniske hager så betyr det også veldig mye, for frø er måten vi kan få dyrka plantene våre. Og botaniske hager rundt om samler frø fra ville planter og lagrer og sår det. Det er forskjellige grunner til vi gjør det. Enten er det for å fylle opp hagene våre, for å opplyse publikum om norske eller utenlandske planter, men også for å bevare for fremtiden. I en sånn samling av tørka frø kalles ofte for en frøbank, og den mest kjente frøbanken er jo på Svalbard, hvor vi har matplantefrø. Mens i Botanisk hage i Oslo, så er det den nasjonale frøbanken vår, som vi alle, de botaniske hagene, bidrar med å samle frø til. De frøene her, som vi har her, det er engfrø som vi har samlet i år, som vi skal bruke til å gjenskape eng i botanisk hage. Så, dette er frø fra naturen. Her er det frø av tiriltunge som kommer i sånne ertebelger. Og inni her ligger en masse modne svarte frø. Når du skal ut og samle dine egne frø, så er det en del hensyn du må ta. En ting er hvis du skal samle dine egne grønnsaker eller staudefrø i din egen hage. Men hvis du skal ut i naturen, så er du nødt til å passe på hva du samler. Du må være klar over at det finnes trua arter i Norge som du ikke har lov å samle frø av. Det finnes også fremmede arter som du ikke skal spre til naturen. Så derfor så er det veldig lurt å gå på Artsdatabanken sine hjemmesider og gjøre deg kjent med hvilke arter du ikke skal samle. Når det gjelder innsamlinger i botaniske hager, så er det helt strengt forbudt. Botaniske hager er vitenskapelige samlinger hvor opphavet til frøene er kjent, og det er gjerne ville frø fra andre verdensdeler. Vi i de botaniske hagene har skrevet under på avtaler om å få lov til å få disse frøene til undervisning og forskningsøyemed, og derfor er det veldig, veldig viktig at ikke dere er med å samle frø sånn at vi bryter disse avtalene. Så ikke noen gang plukk frø i en botanisk hage.